Leksjon 1. Gledelig velvære. Hei Anna, jeg ville få tankene dine om noe. Hva tror du er de viktigste faktorene for å oppnå generell velvære? Det er et flott spørsmål, John. Etter min mening går ekte velvære utover bare fysisk form. Det handler om å pleie helsen vår og finne aktiviteter som gir oss glede. Det er et veldig interessant perspektiv. Kan du utdype det litt mer? Absolutt. Jeg tror at i tillegg til å være aktive og spise godt, må vi fokusere på å dyrke et positivt tankesett og engasjere oss i hobbyer som gir oss energi. Jeg skjønner hva du mener. Det handler ikke bare om den fysiske siden av ting, men også de mentale og emosjonelle komponentene i velvære. Nøyaktig. Ting som å håndtere stress, praktisere takknemlighet og få tid til aktivitetene vi virkelig brenner for er like kritiske. Det gir mye mening. Så det handler egentlig om å finne en helhetlig balanse på tvers av alle aspekter av livene våre. Ja, nøyaktig. Når vi kan oppnå den slags harmoni, er det da vi begynner å oppleve ekte, bærekraftig velvære. Jeg liker det mye. Det går utover bare å gå på treningsstudioet eller se på kostholdet vårt. Det handler om å dyrke en gledelig, tilfredsstillende livsstil. Nettopp. Og jeg tror det er viktig at vi oppmuntrer og støtter hverandre på den reisen, i stedet for bare å fokusere på stive treningsmål. Det er et flott poeng. Velvære skal ikke føles som et arbeid eller en straff, men noe som virkelig beriker livene våre. Absolutt. Når vi nærmer oss det fra et sted med egenomsorg og selvmedfølelse, blir det så mye mer bærekraftig og givende. Jeg setter stor pris på at du deler dette helhetlige perspektivet, Anna. Det har gitt meg mye å tenke på når det gjelder min egen velværereise. Jeg er så glad, John. På slutten av dagen handler ekte velvære om så mye mer enn bare fysisk helse. Det handler om å finne balanse og oppfyllelse i alle aspekter av livene våre. Definitivt. Ok, på tide for meg å begynne å brainstorme noen gledelige nye velværeaktiviteter å innlemme. Takk for chatten. Fantastisk. John, jeg er spent på å høre om de nye måtene du finner for å pleie ditt generelle velvære. Ønsker deg alt godt. Setter pris på det, Anna. Ok, på tide å bli kreativ med velværeplanen min. Vi ses senere. Leksjon 2. Fallgruver i sosiale medier. Hei Anna, jeg ville få ditt syn på noe. Jeg har lest mye i det siste om de potensielle ulempene ved sosiale medier. Ja, det er et veldig relevant og viktig tema i disse dager. Fra det jeg har lest, kan overdreven bruk av sosiale medier absolutt føre til negative effekter som isolasjon og depresjon. Nøyaktig. Det virker som om den konstante sammenligningen med andres kuraterte liv på nettet virkelig kan ta en toll på mental helse. Absolutt. Og måten sosiale medier kan legge til rette for FOMO, eller frykten for å gå glipp av noe, kan være utrolig skadelig. Definitivt. Det er nesten som om vi blir avhengige av denne konstante strømmen av innhold og validering fra andre. Absolutt. Og det konstante behovet for å være koblet til og engasjert på nettet kan faktisk forhindre oss i å være fullt til stede i våre virkelige forhold og opplevelser. Det er et flott poeng. Det er ironisk hvordan disse plattformene, som er ment å koble oss sammen,
faktisk kan ende opp med å isolere oss. Nøyaktig. Grensen mellom sunn bruk og skadelig besettelse kan være veldig uskarp, spesielt for yngre generasjoner. Definitivt en gjeldig bekymring. Hva tror du er noen måter å få en sunnere balanse med sosiale medier? Vel, en viktig ting er å være bevisst når det gjelder bruken vår, sette grenser, ta regelmessige pauser og fokusere på kvalitet fremfor kvantitet-engasjement. Det gir mye mening, og jeg forestiller meg å være mer oppmerksom på hva vi faktisk konsumerer, og det er også viktig. Absolutt. Vi må være forsiktige med å ikke falle i fellen med å stadig kurere en perfekt online-persona på bekostning av våre virkelige liv. Sikkert. Det handler om å finne måter å bruke sosiale medier på en måte som faktisk forbedrer livene våre, i stedet for å forringe dem. Nøyaktig. Og selvfølgelig. Ingenting kan erstatte ekte personlig forbindelse og interaksjon når det gjelder vårt generelle velvære. Avtalt? Greit, du har gitt meg mye å tenke på når det gjelder å utvikle et sunnere forhold til sosiale medier. Takk, Anna. Selvfølgelig. John, det er en så viktig sak i disse dager. Gi meg beskjed hvis du har andre spørsmål mens du jobber med å finne den balansen. Vil gjøre det? Greit. På tide å begynne å sette noen av disse helsetipsene på sosiale medier i praksis. Vi ses senere. Leksjon 3. Naturens inspirasjon. God morgen, Anna. Jeg ønsket å få tankene dine om noe. Hvilken rolle tror du å tilbringe tid i naturen spiller for vårt generelle velvære? Det er et fantastisk spørsmål, John. Etter min mening er det helt avgjørende for vår helse og lykke å koble til den naturlige verden. Jeg er enig. Det virker som om det er så mange fordeler. Kan du utvide det litt mer? Absolutt. Når vi fordyper oss i naturen, enten det er å gå en tur, ta vare på en hage eller bare sitte under et tre, lar oss koble fra stressene i dagliglivet. Det gir mye mening. Det er som en tilbakestilling for både sinn og kropp, er det ikke? Nettopp. Å være i naturlige miljøer har vist seg å redusere angst, øke humøret og til og med forbedre kognitiv funksjon. Fascinerende. Jeg kan definitivt se hvordan frakobling fra teknologi og digital overstimulering kan ha den effekten. Nøyaktig. Og sanseopplevelsene av å være i naturen, severdighetene, lydene og luktene, kan være utrolig gjenopprettende og inspirere til en dyp følelse av undring. Jeg kan forestille meg at det må være virkelig forankret og forringende. Har du noen favorittaktiviteter eller steder du liker å utforske? Jeg elsker å vandre i fjellet eller tilbringe tid ved havet. Det er bare noe med storheten og skjønnheten i de naturlige landskapene som fyller meg med ærefrykt og fred. Det høres helt nydelig ut. Jeg vil gjerne oppleve det selv en gang. Har du noen tips til noen som ønsker å bli mer knyttet til natur? Definitivt. Jeg vil foreslå å starte med korte, hyppige utflukter. Selv bare en spasertur gjennom en lokal park kan gjøre en forskjell. Og vær til stede, engasjere alle sansene dine, og la miljøet inspirere deg. Det er et godt råd. Jeg må gjøre et poeng av å skaffe mer tid til å fordype meg i naturen.
Det høres virkelig gjenopprettende ut. Jeg er sikker på at du vil finne det utrolig givende, John. Å koble til den naturlige verden har en måte å omdanne og gi oss energi på en så dyp måte. Jeg gleder meg til å prøve det. Ok, på tide for meg å begynne å planlegge noen naturfylte opplevelser. Takk for den innsiktsfulle chatten, Anna. Det var en glede for meg, John. Jeg er spent på at du skal oppleve naturens helbredende kraft. Kos deg med utforskningene dine. Absolutt, snakk med deg snart. På tide å komme seg ut og suge opp litt av den naturlige inspirasjonen. Leksjon 4. Pendling av gåte. Hei Anna, jeg ville spørre deg om din daglige pendling til jobb. Hvor lang tid tar det vanligvis å komme dit? Det kommer an på trafikken, John. På en typisk dag tar det meg rundt 20 til 30 minutter å komme til kontoret. Jeg skjønner. Det er ikke så ille, alt tatt i betraktning. Synes du pendlingen i det hele tatt er frustrerende, eller er det håndterbart? Det kan være litt av en blandet pose, for å være ærlig. Noen dager flyter trafikken jevnt, men andre ganger kan det være en skikkelig slump. Jeg kan forestille meg. Å navigere i rushtidstrafikk må være en utfordring. Hva gjør du vanligvis for å fordrive tiden under pendlingen? Vel, jeg prøver å få mest mulig ut av det. Jeg hører ofte på podkaster eller lydbøker for å holde meg underholdt og mentalt stimulert. Det er en god idé. Det handler om å finne måter å optimalisere den tiden du bruker i bilen, ikke sant? Definitivt. Jeg har også begynt å prøve noen oppmerksomhetsøvelser, som dyp pusting, for å hjelpe meg å holde meg rolig og sentrert. Hyggelig. Det er en fantastisk måte å gjøre en potensielt stressende situasjon til en mulighet for egenomsorg. Nøyaktig, og jeg opplever at det virkelig hjelper meg å komme på jobb i et mye mer fokusert og positivt headspace. Det gir mye mening. Vurderer du noen gang alternative pendlingsalternativer, som offentlig transport eller samkjøring? Jeg har sett på det, men dessverre stemmer ikke rutene og rutene for offentlig transport veldig godt overens med arbeidsplanen min. Jeg skjønner. Det kan være en reell utfordring. Samkjøring kan imidlertid være et alternativ, ikke sant? Definitivt. Det er noe jeg har utforsket. Jeg håper å finne en kollega som bor i nærheten og er åpen for å dele stasjonen. Det ville være ideelt. Å dele pendlingen kan gjøre det mye mer utholdelig. Absolutely. And it would be a great way to get to know my colleagues better too. Veldig sant. Ok, du har gitt meg mye å tenke på når det gjelder å optimalisere min egen pendling. Takk for innsikten, Anna. Selvfølgelig. John, jeg er glad jeg kunne gi noen nyttige tips. Gi meg beskjed hvis du har andre spørsmål når du navigerer i din daglige pendling. Vil gjøre det? Ok. På tide å begynne å utforske noen pendlingsforbedrende strategier. Vi ses senere. Leksjon 5. Oppfrisket og fornyet. Hei, Anna. Helgen min var flott. Jeg brukte mesteparten av tiden min på å slappe av og lade opp, som var akkurat det jeg trengte. Det er fantastisk å høre, John.
Litt hvile og avslappning kan gjøre underverker, ikke sant? Absolutt. Jeg sørget for å koble fra jobb og sosiale medier og bare fokusere på aktiviteter som gir meg glede og oppfyllelse. Det er en så viktig praksis. Det er så lett å bli fanget opp i kjas og mas i hverdagen. Er det ikke? Definitivt. Men å ta den tiden til å tilbakestille og lade opp er avgjørende for å opprettholde energien og det generelle velværet. Jeg kunne ikke være mer enig. Hva slags ting gjorde du for å forringe deg i løpet av helgen? Vel, jeg startet morgenene mine med litt lett yoga og meditasjon, som virkelig sentrerte meg, og jeg sørget for å komme meg ut for noen naturvandringer også. Det høres helt nydelig ut. Å koble til den naturlige verden kan være så gjenopprettende. Det er det virkelig, og om ettermiddagene hengav jeg meg til noen av favoritthobbyene mine, som å lese og male. Fantastisk. John, det er så viktig å få tid til aktivitetene som gir næring til lidenskapene og kreativiteten vår. Nøyaktig, og om kveldene fokuserte jeg bare på å slappe av, kanskje se på en film eller lage et godt, sunt måltid. Det høres ut som den perfekte balansen. En blanding av fysisk, mental og kreativ forringelse. Definitivt. Jeg føler meg uthvilt og fornyet, klar til å takle uken fremover med energi og entusiasme. Jeg er så glad for å høre det, John. Det er tidlig at du virkelig prioriterte egenomsorg og velvære i helgen. Absolutt, og jeg er takknemlig for å ha en venn som deg å dele denne typen velværepraksis med. Takk skal du ha, John. Jeg er glad vi kan støtte hverandre i å opprettholde den avgjørende balansen mellom arbeid og privatliv. Jeg også, Anna, ok, på tide å få denne nye uken i gang på riktig fot. Takk for at du sjekket inn. Selvfølgelig. John, ønsker deg en fantastisk og produktiv uke fremover. Snakker med deg snart. Du også, Anna. Vi ses senere. Leksjon 6. Vennlige naboer. Hei, Anna. Jeg ville dele noe jeg har lagt merke til siden jeg flyttet til dette nye nabolaget. Hva har du observert, John? Jeg er nysgjerrig på å høre tankene dine. Jeg har funnet at menneskene her er utrolig vennlige og imøtekommende. De stopper alltid for å chatte når jeg er ute og går. Det er fantastisk å høre. Et vennlig, samfunnsorientert nabolag kan utgjøre hele forskjellen. Absolutt. Jeg har virkelig hatt glede av samspillet jeg har hatt med naboene så langt. De virker oppriktig interessert i å bli kjent med meg. Det er så fint. Det høres ut som om du har funnet et veldig varmt og innbydende sted å kalle hjem. Definitivt. De har til og med tilbudt å hjelpe meg med ting som hagearbeid eller løpe ærend hvis jeg noen gang trenger det. Det er så gjennomtenkt. Det er tidlig at de vil at du skal føle deg støttet og hjemme i samfunnet. Nøyaktig. Jeg tror den følelsen av å passe på hverandre bare er veldig spesiell. Jeg er enig, John. Å ha den typen naboforbindelse og støttesystem kan utgjøre en stor forskjell i ens livskvalitet. Definitivt. Jeg føler meg veldig heldig som har landet i et så vennlig og innbydende område.
Det er fantastisk, John. Det er flott når du virkelig kan føle en følelse av fellesskap der du bor. Absolutt. Jeg gleder meg veldig til å bli bedre kjent med naboene mine og bli en aktiv del av dette samfunnet. Det er en så positiv holdning, John. Jeg er sikker på at din vennlige og engasjerte tilnærming vil bli satt stor pris på. Jeg håper absolutt det. Greit, jeg burde nok komme i gang, men jeg ville dele den oppløftende opplevelsen med deg. Leksjon 7. Naturens skjønnhet blomstrer. God morgen, Anna. De blomstrende trærne og buskene har parfymert luften vakkert de siste ukene. Er det ikke bare fantastisk? De livlige fargene og søte duftene er en fryd denne tiden av året. Definitivt. Det er et så forrykende sinn og lukt etter de nakne vintermånedene. Nøyaktig. Hagene i dette området blir virkelig levende om våren, ikke sant? Det gjør de faktisk. Jeg har gått regelmessige turer bare for å beundre alle de spektakulære blomstene. Det er en fantastisk idé. Det er en så rolig måte å sette pris på den naturlige skjønnheten rundt oss. Absolutt. Og det løfter virkelig humøret mitt å se alle de fargene og frodighetene. Jeg kan forestille meg. Naturen har en måte å gi næring til sjelen, ikke sant? Sikkert. Det er som en visuell og olfaktorisk fest for sansene. Vakkert sagt, John. Jeg elsker hvordan hagene forblir så fantastiske gjennom store deler av året også. Meg også. Selv om sommeren og høsten er det alltid noe nytt og fengslende å oppdage. Definitivt. De sesongmessige endringene holder den frisk, oppkvikkende. Nøyaktig. Det er en slik godbit å bo i et område med så levende grøntområder og blomster. Jeg er enig, John. Det forbedrer virkelig den generelle atmosfæren og levedyktigheten i nabolaget. Definitivt. Ok. Jeg burde nok komme i gang, men jeg er glad jeg fikk dele og beundre naturens skjønnhet med deg. Jeg også, John. Nyt resten av dagen omgitt av alle de vakre blomstene. Vil gjøre det, Anna. Vi ses senere. Leksjon 8. Pakkesporing. Hei, Anna. Jeg ville sjekke inn med deg om den online-bestillingen jeg la inn tidligere denne uken. Har du hørt noe om når det kan komme? Ja, la meg ta en titt. Ok, basert på sporingsinformasjonen er den estimerte leveringstiden omtrent 20 minutter fra nå. Flott. Det er godt å høre. Jeg var litt bekymret for at det kunne ta lengre tid, men 20 minutter er perfekt timing. Fantastisk. Jeg er glad for at leveransen er rett etter planen. Det er alltid hyggelig når ting kommer når de skal. Definitivt. Jeg håper å få denne pakken før helgen, slik at jeg kan bruke innholdet til et prosjekt jeg har planlagt. Jeg skjønner. Det gir total mening. Det er praktisk når timingen fungerer så bra for dine behov. Absolutt. Og jeg setter pris på at du følger opp sporingsdetaljene for meg. Det er nyttig å ha den informasjonen. Selvfølgelig. Glad for å hjelpe. Jeg vet hvor viktig det er å holde seg oppdatert på pakkeleveranser, spesielt for tidssensitive prosjekter.
Helt og fullt. Greit, jeg skal holde eie med leveringspersonen. Takk igjen for at du sjekket statusen for meg, Anna. Når som helst, John. Jeg håper innholdet i pakken er akkurat det du trenger for ditt kommende prosjekt. Gi meg beskjed om hvordan det går. Vil gjøre det? Ok. På tide å vente ved døren. Vi ses senere. Leksjon 9. Utforske nye stier. Hei, Anna. Jeg ville spørre om du ville være interessert i å sjekke ut en ny tursti med meg i helgen. Å, det høres nydelig ut, John. Hvilken sti hadde du i tankene? Jeg leste om dette stedet som heter Crystal Falls. Det skal være en veldig vakker og naturskjønn tur. Crystal Falls, ikke sant? Det høres spennende ut. Når tenkte du å dra? Jeg håper vi kunne komme ut der på lørdag, hvis det fungerer for timeplanen din. Lørdag ville vært perfekt. Jeg har ingen andre planer, så jeg vil gjerne bli med deg på det eventyret. Fantastisk. Jeg er så glad for at du er klar for det. Jeg tror det vil være en fin måte for oss å komme oss ut og utforske et nytt område. Absolutt. Jeg gleder meg veldig til å se disse fossene og nyte de naturlige omgivelsene. Samme her. Greit. Skal vi planlegge å møtes rundt klokka 10 på lørdag da? Den timingen fungerer bra for meg. Hvor vil du møtes før vi drar ut til stien? Hva med å møtes på kaffebaren på Main Street? Det er et praktisk utgangspunkt. Høres perfekt ut. Jeg skal sørge for å fylle på litt koffein og en lett matbit før vår store tur. Utmerket idé. Greit. Det er en plan da. Jeg gleder meg til å sjekke ut denne nye stien sammen med deg. Heller ikke meg, John. Dette kommer til å bli så gøy. Vi ses lørdag morgen. Kan ikke vente. Fantastisk. Det er en date. Kos deg med resten av dagen, Anna. Snakker med deg snart. Leksjon 10. Shoppingtur. Hei, Anna. Jeg lurte på om du ville være interessert i å bli med meg på en tur til de lokale butikkene senere i dag. Å, det høres nydelig ut, John. Hva hadde du i tankene? Vel, jeg må hente noen ting, og jeg tenkte at det kunne være fint å utforske butikkene sammen. Fantastisk. Jeg vil gjerne bli med deg. Er det noe spesielt du leter etter? Hovedsakelig bare surfer, men jeg kan finne noe til søsteren min også. Hun har nevnt at hun trenger et nytt skjerf. Det er så omtenksomt av deg. Jeg er sikker på at hun vil sette pris på det. Ja, jeg trodde det ville være en fin liten overraskelse for henne, og butikken skal ha et stort utvalg. Fantastisk. Er butikken i nærheten, eller må vi kjøre dit? Det er bare en kort spasertur herfra, faktisk. Kanskje 10 minutter eller så? Perfekt. En fin spasertur gjennom nabolaget høres herlig ut. Avtalt. Greit. Skal vi planlegge å dra ut om en time da? Høres bra ut for meg. Gi meg litt tid til å rydde opp her, så møtes jeg foran. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til å bla gjennom butikkene med deg,
Anna. Jeg også, John. Dette kommer til å bli gøy. Ok, vi ses snart. Fantastisk. Kan ikke vente. Fang deg om litt. Leksjon 11. Lidenskap for ytelse. God morgen, Anna. Jeg lurte på om du ville være åpen for å prate om noe jeg har jobbet med. Absolutt. John, jeg er i alle ører. Hva tenker du på? Jeg har gått noen skuespillerkurs i det siste, og jeg begynner virkelig å utvikle en lidenskap for å opptre. Å, så spennende. Jeg visste ikke at du utforsket skuespillerverdenen. Det er fantastisk. Ja, det har vært en så givende opplevelse. Jeg nyter virkelig sjansen til å finpusse ferdighetene mine. Det er flott å høre. Har du hatt muligheten til å opptre foran et publikum ennå? Ikke ennå, men det er noe jeg håper å jobbe opp med. Jeg vil gjerne vise frem mine nyvunne talenter. Jeg kan bare forestille meg hvor spennende det ville være. Rushen med å opptre live må være utrolig. Jeg gleder meg veldig til det. Det har vært et mål for meg å til slutt ta scenen. Det er så beundringsverdig, John. Jeg er sikker på at med ditt engasjement vil du gi fantastiske forestillinger på kort tid. Jeg håper absolutt det. Det har vært en skikkelig daglig reise med å fortsette å forbedre ferdighetene mine. Jeg er ikke i tvil om at du kommer dit. Scenekunst krever så mye øvelse og disiplin. Definitivt, men det er den typen utfordringer jeg virkelig liker å takle, dag inn og dag ut. Det er fantastisk, John. Jeg er glad du har funnet dette kreative utløpet som du brenner så mye for. Meg også. Greit, jeg burde nok gå, men jeg setter pris på at du gir et øre. Når som helst, John. Jeg er spent på å høre mer om skuespillerreisen din etter hvert som den utvikler seg. Ønsker deg alt godt. Takk, Anna. Jeg skal sørge for å holde deg oppdatert. Snakker med deg snart. Leksjon 12. Medfølende samtale. Hei, Anna. Jeg ville snakke med deg om noe som har tinget tankene mine tungt i det siste. Selvfølgelig. John, jeg er her for å lytte. Hva har du tenkt på? Jeg har lest mye om den industrielle og økonomiske ødeleggelsen som skjer i visse deler av verden, og det er bare hjerteskjærende. Jeg kan bare forestille meg, John. Omfanget av disse krisene og den menneskelige lidelsen som er involvert er virkelig ødeleggende. Nøyaktig. Over 8 millioner mennesker sliter med ettervirkningene, og det føles bare så overveldende. Denne statistikken er svimlende. Det er vanskelig å til og med forstå nivået av vanskeligheter som mange står overfor. Absolutt. Jeg føler meg så maktesløs til å hjelpe, men jeg kan ikke slutte å tenke på hva vi kunne gjøre, selv på en liten måte. Jeg forstår den følelsen, John. Det er naturlig å ønske å nå ut og gjøre en forskjell når behovet er så stort. Definitivt. Har du noen ideer om hvordan vi kan bidra, selv om det er på en beskjeden måte? Vel, kanskje vi kunne undersøke noen anerkjente hjelpeorganisasjoner som jobber i disse områdene og se på måter å støtte deres innsats på.
Det er et flott forslag. Selv en liten donasjon kan gå langt i å gi lettelse. Nøyaktig. Å spre bevissthet om situasjonen kan også inspirere andre til å engasjere seg. Du har rett. Hver bit av medfølelse og handling kan utgjøre en reell forskjell, uansett hvor stor eller liten. Absolutt. John, det er viktig å huske at vi alle har makt til å gjøre en positiv innvirkning, selv i møte med overveldende utfordringer. Du har så rett. Ok, jeg føler meg litt mer håpefull nå. Takk for denne gjennomtenkte samtalen, Anna. Jeg er glad jeg kunne hjelpe til med å gi et medfølende øre. John, la oss se hva vi kan gjøre for å gi en hånd, selv om det er på en liten måte. Definitivt. Jeg setter pris på at du tok deg tid til å diskutere dette med meg. Det betyr virkelig mye. Selvfølgelig. John, jeg er her for deg, og jeg er sikker på at vi kan finne en meningsfull måte å bidra på. Et skritt av gangen. Absolutt. Ok, jeg burde gå, men takk igjen. Denne chatten har vært veldig nyttig. Når som helst, John, ta vare på, og gi meg beskjed hvis du har andre ideer eller trenger ytterligere hjelp. Vil gjøre det. Vi snakkes snart, Anna. Vennligst abonner, liker og del kanalen vår. Din støtte hjelper oss med å lage mer flott innhold. Takk skal du ha.